I dag så blir det del 2 av videoen som er laget tidligere angående ulyd på drivlinje. Jeg har i dag vært på Elbil-Mek og latt de se litt på bilen. Og da ble vi litt forundret. For når de tok han og løftet han opp og testet sånn som de gjør, så var det ingen ulyd. Da var ulyden borte. Så er det jo sånn at når de nå testet, så slo de bare av antispinn. Hadde den på bukk. Riktig nok bakhjula i lufta også, men det har ikke noe betydning. Og satt den i gir og kjørte. Og jeg fikk selv høre det. Helt fin, normal lyd. Og da viste han jo videoen fra samme bilen med den ulyden, og da tror jeg han kikket ekstra gang på regnummeret og sjekket, har vi samme bil? Og det er det. Så da konstaterte vi uansett, når vi da klarer å kjøre han på bukk på den måten der, jeg er opp mot 100 km/t var det vel, uten ulyd, da kan vi friskmelde motor, og vi kan friskmelde den reduksjonskassa. Da er det ikke noe feil der i hvert fall. Og da tenkte jeg at ok, da bruker jeg ikke mer av deres tid på dette. Så da takket jeg for hjelpa derfra. Fikk veldig god service hos Elbil-Mek faktisk. Men jeg kan jo ikke gi meg med dette. Jeg må jo finne ut av når kommer den ulyden. For nå har jeg jo vist folket den ulyden som jeg klarte å få ut. Og Elbil-Mek skjønte ikke hvordan den ulyden klarer å komme fram. Det er jo flere lyder i den videoen. Noen sier at alle lydene er helt normale. Det er de nok ikke. Noen lyder er nok normale, men det er også unormale lyder. Men kommer det av at jeg kjørte uten dekk? Eller kommer det av at jeg koblet av ABS-sensoren? At jeg klarer å lage en ulyd et eller annet sted? Det har jeg tenkt å finne ut i dag. Så jeg tenkte at som en referanse nå, så prøver vi bilen i lufta, sånn som den står nå, med dekk. ABS-sensorkontakten under her er ikke tatt ut, så bare prøver vi å kjøre, og så ser vi at det fortsatt er likt som hos Elbil-Mek. Forskjellen er jo at jeg ikke har løftet opp bak. Jeg kan gjøre det også, men det tror jeg ikke er nødvendig. Så la oss gjøre en liten test. Setter vi bilen i drive. Kjører vi 80 km/t. Det er knapt vibrasjoner i bilen. Helt supert. Da må vi teste uten hjulene og se hvordan det går. Ja, da er hjulet av. Og jeg er like spent som dere, for jeg har ikke prøvd før. Sånn, da er hjulet av. Og jeg er like spent som dere, for jeg har ikke prøvd nå før vi filmer. Det er ikke noe ulyd her heller. Da står vi igjen med å prøve uten ABS-sensorene tilkoblet. Nå er ABS-sensorene frakoblet. Og jeg er jo litt spent på Da har jeg jo testet. Og som dere hørte, det var jo ikke noe ulyd nå heller. Så det er jo litt rart. Men så er det jo sånn at hvis jeg holder igjen den ene, nå hører jeg det svagt. Er det normalt? Altså det vil si at differensialen står og jobber. Og enda litt mer når jeg holder igjen på denne siden. Så har jeg jo sjekket forrige videoen, og jeg ser at det går rundt på den siden. Kan det være at akkurat sånn som bremseklossene sto der, at den kneip såpass at den ble stående stille,
og så har all kraft gått ut bare på én side. Jeg synes det er litt rart når det gir på, men det er det eneste teorien jeg har igjen. Så jeg hører i hvert fall antydning nå. Skal vi se. Så når jeg stoppet nå under at han gikk ned i hastighet, så stoppet jeg på den siden her, så må jeg jo si at jeg hører antydning til samme lyd. Så konklusjonen er at lyden kommer faktisk fra differensialen. Det var ikke noe jeg la merke til på den forrige videoen jeg laget, at da må dette hjulet på høyre side her, eller drivakslingen, må ha stått stille. Ja, da kan vi ta en liten oppsummering. Det er helt klart at det er differensialen, det som man anser som reduksjonsgirkasse, eller reduksjonsgir, ble han kalt. Den lager lyd hvis det ene hjulet står stille. Og hvis jeg kobler ABS-sensoren, som Viking Kontroll sa måtte gjøres for å avdekke problemene de har funnet, så øker jo det også sjansen for at det skjer, fordi at er ABS-en i funksjon, så vil jo den bremse på det hjulet som står stille, og få i gang begge to. Så det er vel min teori på hvorfor det øker sjansen når ABS-sensoren kobles fra. Og grunnen til at jeg gikk rett på frakobling av ABS-sensor er jo fordi at Viking Kontroll sier at for å finne ut av mer av den ulyden, så måtte bilen på verksted til gjerne en Hyundai-forhandler og få testet bilen, og det måtte gjøres uten ABS-sensor tilkoblet. Og det har kanskje ikke Hyundai prøvd på, det vil jeg ikke tro. Jeg tenker de har gjort det samme som Elbil Mac gjorde. De tok opp bilen med hjul på, slo av antispinn, og satte i gang med å kjøre, og det var ikke noe ulyd. Og da tenker jeg at grunnen til at vi har havnet her vi har havnet nå, er fordi at Viking Kontroll sa at det skulle gjøres på denne måten. Jeg har gjort det på denne måten, som de sier, og avdekket det som jeg vil påstå er en ulyd. Men jeg la dessverre ikke merke til at det hjulet stod stille, og det har laget dette ballet her, da, for å si det enkelt. Om den lyden nå er innenfor, eller om den lyden på differensialen ikke skulle vært der, det vet ikke jeg. Elbil Mac tenker at så lenge det ikke gir lyd under normal kjøring, så mener de at dette er nok en lyd som er helt grei. Så jeg tror vi lar det ligge med det. Kommenter gjerne under i videoen her hvis det er noen som mener at den differensialen burde absolutt ikke lage den lyden. Men jeg tror i hvert fall per nå slår meg til ro med at motor og drivverket her funker som det skal. Og vi står egentlig igjen med de to felgene som kommer til å fortsette å holde på en klage der. Når det er sagt, så har jo de per i dag, nå 1 uke etter jeg sendte mail til både forhandleren og til Hyundai Norge, ingen har svart. Og jeg har også avbestilt en service på Ioniq 5-en min på samme forhandleren, og de spurte hvorfor, og jeg sa at jeg har avbestilt fordi at jeg ikke har fått svar engang på den klagen jeg har sendt inn. Og det, må jeg si, er lite imponert over at ingen av dem har svart meg på klagen. De har ikke engang sagt at de skal se på det engang. Så jeg er fortsatt svært lite imponert over servicen derfra.
når det plutselig nå kommer med en klage. Men de har nå, når de nå endelig svarer da, en eller annen gang, så vil de jo i hvert fall ha en klage mindre, så fremt ikke noen kommer med gode grunner til at det må fortsette klagen på grunn av differensialen. Så med det så tror jeg sier takk for at du så på. Ha det bra.